Når så til slutt hvert tidens slør må falle, og troens mål er nådd, så jeg får se. Ja, er du her som ser fram til den dag? Når troens mål er nådd. Du vet du er med i et løp. Du vet det er bare en som får seiersprisen. Det er ikke alle som er med i løpet som får den. Løp da slik at dere kan vinne den. Da bryter lovsang ifra sjelen ut når vi er frelst hjemme, ja. Og så er det mange som har opplevd å få møte andre troende på bedehuset. En kristen bror, en kristen søster. Å få sitte og synge de gamle sangene sammen. Få be sammen. Få vitne i lag. Få sitte under ordets hørelse. Det var nettopp en sånn stund som stemte sjelen til evighetstanker, og som dro sinn og lengsla heimover. Heimlengsel, det er et fint ord. Heimlengsel. Jeg har lengtet hjem til Trøndelag nå, fra vakre Hardanger. Det er mye finere her enn i Trøndelag, egentlig. Men likevel så lengtet jeg hjem. For jeg har noe der som jeg ikke har her. Og heim er noe heim, da. Ja, kjære Jesus, du ser hjertet mitt. Hvor ofte det blir jordvendt. Og bundet av denne verden og de mange ting. Og så vil jeg takke deg for at vi skal få lov til å komme sammen sånn og være med og hjelpe hverandre til å feste sinn og tanker på det som vi har i deg og i ditt ord. Takk for målet, og må du hjelpe oss så vi kan nå fram, Jesus. Må du hjelpe oss nå når vi skal lese ditt ord sammen. Hjelp oss du til å tenke rett, og tale rett, og høre rett. Amen. Ja, jeg har med meg mye papir i dag, men jeg tror ikke det skal bli så veldig lang tale. Håper at jeg ikke skal holde på for lenge. Har du vært med og delt en arv? Ja, noen av dere har gjort det. Det har ikke jeg. Jeg har fått opplyst i brev at navnet mitt var funnet i et testament en gang, men jeg var ikke der fysisk og var med og delt arven. Han far er død, men mor lever enda og bor i nabohuset hjem. Hun fyller 87 nå i høst. Mor og far har store deler av sitt liv bodd i et stort hus. Nå flytta de, siste gang de flytta de inn i et som var vesentlig mindre. Færre rom, mindre kjeller, mindre loft, mindre lagringsplass. Og da hadde de både en og to og tre delinger, som de kalte det. Det ble for fullt. Og så var vi barna kanskje i etableringsfasen. Og så hadde de en kommode til overs, og en kiste til overs, og en skuvseng til overs, og forskjellige ting. Så kalte de inn barna, og så hadde de deling. Og så var det på en av de delingene. Før vi satte i gang, da, så tok hun mor ordet, og så leste hun det gamle sangverset. Guds ord, det er vårt arvegods. Det våre barns skal være. Og så knytta hun noen ord til det, og så var det ønske fra mor og far om at det som var igjen etter dem, ikke først og fremst skulle være den skuvsenga og de sølvgaflene, men at de kunne få gi til våre barn, gi til oss barna, gudsordet, den arven. Vi er i første Mosebok nå. Vi skal kanskje være der hele uka. Og her er det mange tekster som folk egentlig ikke vil ha. Det er så radikale tekster at det er bryt med folkemeninger, det bryt med god teologi, det bryt med verdiene både i Dagbladet og VG.
Jeg tror likevel vi skal gå tilbake til første Mosebok med stor frimodighet i våre bedehus, i våre heima, og der se hva som står. Første Mosebok, det ikke noe Bibels navn, skulle jeg til å si, selv om Moses knyttes der her. Det kalles Genesis, som betyr fødsel og opprinnelse. Her går vi tilbake til kilden. Her går vi tilbake til det opprinnelige. Her leser vi om begynnelser. Vi leste om begynnelser til verden i går, begynnelser til menneskene. Det står her. Og kommer ikke vi i vår tanke og i vår erkjennelse i gang rett, så er det vanskelig å fullføre rett også. Det er bare den som tør å lese begynnelser, som har det rette utgangspunktet. Der kommer vi i takt med vår skaper. Der får han synkronisere våre klokker, så de stemmer med hans. Der vil han tune oss inn på sin frekvens, så vi kan tenke hans tanker etter han. Her leser vi om opprinnelser til verden og naturen og mennesker, som jeg sa. Her leser vi om opprinnelser til ekteskapet, til mann og kvinne, forholdet mellom dem. Her ser vi om vondskapens opprinnelse blant oss menneskene, om hate, om mord, om begjær, om havesyke og sjalusi. Vi leser om døden som kommer inn i verden. Vi leser om Satan og fristeren. Men vi leser også om evangeliet og dets opprinnelse i Guds tanke og forkynt til Adam og Eva. Der på fallets dag, da de sto der med blod på hendene og buksa ned, og med fruktkjøtt mellom tennene. Men stunda var dampende og varm, så trådte Gud nær, og vi leser om den kvelden. Her leser vi om det første forsøket på å bygge et verdensrike. Du forstår ikke nyhetene om det muslimske verdensriket. Og du forstår ikke nyhetene om det europeiske verdensriket som blir forsøkt bygd, uten å ha lest første Mosebok. Der leser vi om Israel og den evige spenning og det enormt spennende forholdet som er mellom jøder og folkeslagene. Altså jødene på den ene siden og folkeslagene på den andre siden. Alt starter her i første Mosebok. Og nå skal vi lese fra andre kapitlet. Og vi skal lese fra vers 21. Nå er Adam skapt. Og vi skal lese i Jesu navn. Da lot Gud Herren en dyp søvn komme over mennesket, og mens han sov tok han et av hans ribben og fylte igjen med kjøtt. Og Gud Herren bygde av det ribben han hadde tatt av mannen, en kvinne, og førte henne til mannen. Da sa mannen, denne gang er det ben av mine ben, og kjøtt av mitt kjøtt. Hun skal kalles manninne, for av mannen er hun tatt. Derfor skal mannen forlate sin far og sin mor, og bli hos sin hustru. Og de to skal være ett kjød. De var nakne, både Adam og hans hustru, men skammet seg ikke. Amen. Det er veldig spennende tekster og spennende vers. Vi ser at mennesket er skapt av Gud. Mennesket er skapt i hans bilde. Mennesket er skapt maskulint og feminint. Til mann og kvinne. Kjønnsforskjellene er gudvilla. All sammenblanding, alt unisex, det er fra avgrunn.
Det er en underlig historie om hvordan Eva er skapt. Tok et ribbein fra Adams side. Adam fikk altså ikke en brud. Uten at blodet rann. Det hadde sin pris. Og her er kjærlighetens vesen. Kjønnene sin tiltrekning til hverandre. Den er så sterk, og den er så uimotståelig, fordi de er laget av samme stykke. De er begge to deler av et hele, og de ønsker nettopp å gjenopprette det her hele. De ønsker nettopp å utfylle hverandre, nettopp å bli ett igjen. Og Gud Herren bygde av det ribben han hadde tatt av mannen en kvinne og førte henne til mannen. Ser du det for deg? Da sa mannen, denne gang er det ben av mine ben og kjøtt av mitt kjøtt. Hun skal kalles manninne, for av mannen er hun tatt. Har du det bibelverset foran deg? Hvordan er det trykt i din bibel? I noen utgaver så er det rykket inn med marg, de ordene der. Det er gjort for å vise at det på grunnspråket er poesi. Det er det første poesien i bibelen. Det er Adam sitt uttrykk når han ser Eva, si brud, komme imot seg. Da blir det vanlige språket ikke brukbart lenger. Da heller ikke vanlige ord. Da blir Adam poetisk. Da blir han lyrisk. Og så er det bare det lyriske, poetiske språk som blir det rette uttrykk for hans sinn og følelser. Jeg nevnte veldig sterke kreften og tiltrekninger som er mellom mann og kvinne. Det er beskrevet her allerede i det andre kapitlet, før syndefallet. 100% gudvilla. 100% gudskapt. Men vi har en som dessverre har ødelagt det. Men det var Gud som oppfant sex, og det var Gud som ville sex. Det er hans plan og hans vilje. Så kommer vers 24. Det er hovedverset i skriften om hva ekteskapet er for noe. Altså det første verset etter at det bobler over for Adam, så blir grunnlaget lagt og grensene trukket for denne kreften som nå Gud har skapt mellom mann og kvinne. Hvis du liker å lære bibelvers utenat, så skal du lære deg dette ordet. Vers 24 i 1. Mosebok kapittel 2. Jesus bruker det i sin undervisning om ekteskapet, både i Matteusevangeliet og Markusevangeliet. Og Paulus bruker det i Efeserne 5, i sitt store kapittel om hus og heim og ordninger i samfunnet. Hele Bibelen bruker det. Og jeg sier det igjen, det er kjerneverset når det gjelder ekteskap. Er ilden noe godt, eller er ilden noe vondt?
Vi bodde mange år i Afrika uten strøm. Vi bodde mange år i Afrika uten gass. All varm mat og alle stekte brød fikk vi fra vedovnen. Da blir du glad i ilden. Da blir ilden en kjær venn. Vi har peis hjem. Jeg kan sitte lange, lange tider og bare kikke inn i peisen. Så fint å se på, så fint å varme seg ved. Så stor nytte, synes jeg, av ilden. Samtidig har vi ei grav hjemme i Melhus. Det er ei grav der min bror er begravd. Han omkom 26 år gammel, for ilden tok han. Ilden og ildens krefter opererte på et område der han ikke skulle operere. Og så ble han en fiende. Vi bygger ildsted. Vi kjøper ovn. Altså, vi trekker grenser for ilden. For vi vet, tar du ild opp i ditt fang, tar du ild opp i ditt seng, så blir du ikke uten skade. Sånn er det med de sterke kreftene Gud har lagt ned mellom mann og kvinne. Det skulle bli til velsignelse. Det skulle bli til nytt liv. Det skulle berike oss menneskene. Men det vi gjør i vår visdom og vår klokskap mange ganger, det er å flytte ilden ut av de rammene som Gud har sagt. Og så brennes det både her og der. Og så ser vi i dag i så mange miljøer at det sitter mange mennesker, kanskje også unge mennesker, som sitter ruinert på ei branntomt. En 14-åring som har prøvd alt, og hans øyne er som hos en gammel mann eller gammel kvinne. Ikke noe mer å prøve. Utlevd. Sitter skuffa og bedratt. Her trekkes ramma for de veldige kreftene. Verset består av tre deler. Alle stoler her har fire ben. I Afrika satt vi ofte på stoler med tre ben. De sto veldig støtt hvis de var rett laga. I Afrika kokte vi ofte maten vår på tre steiner. Det var ikke nødvendig med fire, men to var litt for lite. Da sto ikke gryta godt oppe i ildhavet. Men med tre steiner sto gryta støtt. Det sanne, gudvilla ekteskap, det må hvile på tre punkt. Da står det støtt. Vi leser vers 24. Derfor skal mannen forlate sin hustru. Nei, nå leste jeg veldig, veldig feil. Derfor skal mannen forlate sin far og sin mor og holde seg til sin hustru, og de to skal være ett kjød. Kom du til tre deler, du? Det første, derfor skal mannen forlate sin far og sin mor. Det er den første delen av ekteskapet. Du kan godt kalle det en offentlig handling, en offentlig del, en juridisk forpliktende handling. Den handlingen kan ha forskjellige uttrykk i de forskjellige kulturer. Men det er ei side ved ekteskapet som vil være offentlig, og som må være offentlig. Forlate sin mor og sin far, det betyr altså ikke å flykte om natta og lure seg bort. Men det er nettopp uttrykket for Herre at en sønn i et hus forlater heimen
forlater grunncella i samfunnet og går inn i en ny første relasjon. Vi snakket om det i dag hjem til i familien der jeg bor, uttrykket nærmeste pårørende. Det er egentlig et juridisk uttrykk. Når jeg reiste Afrika første gangen i 1985, og jeg nærmet meg flyplassen i Nairobi, da kom flyvertinna ut med et skjema som vi skulle fylle ut. Der var det et punkt som brukt, og som hadde nettopp det ordet, nearest of kin. Hva var min nærmeste relasjon? Hva og hvem var min nærmeste pårørende? Der skrev jeg navnet til min far, Åsmund Fagerli. For det var min nærmeste pårørende da. Når jeg skulle ut til andre perioden, da hadde det skjedd noe. Det har skjedd noe juridisk. Det har skjedd noe som hadde konsekvenser for min stand og stilling. Jeg hadde forlatt min far som første relasjon, og hadde gifta meg med Irene. Når det samme skjemaet kom fra flyvertinna, så skrev jeg Irene Gjøkjell Fagerli, nearest of kin. Jeg hadde forlatt min mor og far og fått Irene som min nærmeste relasjon og pårørende. Som jeg sa, her er juss. Det har betydning for skatteregler, for lån, for husleieforhold, for barn, for samværsrett, for arv. Det er forpliktende. Det betyr ikke at en som gifter seg lar mor og far i stikken. Du skal ikke bryte kontakt eller avskaffe kontakt, men nettopp for å bli en ny og sterk celle og enhet, som i sin tid kan hjelpe mor og far, så er det behov for å nettopp få avstand og bygge den nye enheten. Derfor skal mannen forlate sin far og sin mor. I alle kulturer så har det vært en selvfølge at kvinnen skulle forlate. I alle kulturer, gjennom alle tider, så har kvinner i stor grad blitt en del av manns slekt. Det lå i bunn, og det var en selvfølge for dem som hørte dette første gangen. Men her er Bibelen radikal. Det samme gjelder også for mann. Han skal forlate. Det andre, å holde seg til sin hustru. Det er en annen side ved ekteskapet. Det er det personlige, følelsesmessige, kjærligheten om du vil. Du kan ikke holde deg til hvis du ikke har forlatt. Og du kan heller ikke forlate på rett måte uten å ha en vilje til å holde deg til din hustru. Være fast bestemt på å forbli hos den ene. Det ordet som er brukt her på hebraisk, det betyr egentlig å klæbe seg til. Lime sammen to papirark. Da blir det noe sår hvis du river dem fra hverandre. Noe som blir skadet. Det var Guds tanke og Guds vilje at i ekteskapet skulle de to stå nærmere hverandre enn noen annen. Og nærmere hverandre enn noe annet. Du skal ha et nærmere forhold til din ektefelle enn til arbeidet ditt, til vennene dine,
til foreldrene dine, til barna dine. Når jeg kommer hjem nå på mandagen, da kjører jeg mor sin bil. Hun er 86 og bor i nabohuset til oss. Hvilket hus skal jeg stoppe først ved? Skal jeg stikke inn til mor og si takk for lånet? Nei, jeg skal først gå hjem til Irene. Jeg skal holde meg til henne. Hvis Irene og 11-åringen kommer ut samtidig og vil hilse på meg, hvem skal jeg ta omkring først? Kanskje han sprinter forbi og hiver dem halsen min. Det har blitt lett. Men det naturlige for meg, og det rette for meg, det er å vise overfor mine barn at jeg har et nærmere forhold til Irene enn til dem. Ikke kanskje. Ikke hvis jeg føler det sånn. Nei, en skal ta en beslutning. En skal være fast bestemt på. Og ikke søkende og ikke famlende i dette her. Før ekteskapet, så kan jeg spørre, og jeg må spørre, er hun den rette for meg? Når jeg har gått inn i ekteskapet og har lovt troskap, da skal jeg spørre, er jeg den rette? Derfor skal mannen forlate sin far og sin mor og holde seg til sin hustru, og de to skal være ett kjød. Det er det tredje. Det er den rent fysiske, seksuelle siden ved ekteskapet. De to skal være ett kjød. Hvem? Jo, de to som har forlatt. Og de to som er fast bestemt på å holde seg til. De to skal være ett kjød. Den fysiske forening er en del av Guds gode plan og vilje. I gleder og sorger. I medgang og motgang. I fattigdom og rikdom. Helse og sykdom. Vi skal ta med noen ord fra Efeserne 5 også i den sammenhengen her. Det er den undervisningen som Paulus har. Der han blant annet nevner det her verset. Fra gammelt av så har det her blitt kalt hustavlene i Efeserne 5. Tavler som skulle henges opp i et hus, altså. For her er ord til mannen, og her er ord til kvinnen. Og du kan merke deg hvor genial Gud er, egentlig. At han nettopp sier det til kvinnen, og sier det til mannen. Her er det ord som man egentlig ikke har lov til å lese, og ikke lov til å høre. Skal vi lese fra Efeserne 5? Der står det sånn, vi tar med vers 21. Underordne dere under hverandre i Kristi frykt. Dere hustruer, underordne dere under deres egne menn som under Herren.
For mannen kvinnens hode, like som også Kristus menighetens hode, han som legemets frelser. Like som menigheten underordner seg under Kristus, så skal også hustruene underordne seg under sine menn i alle ting. Dere menn, elsk deres hustruer, like som også Kristus elsket menigheten og ga seg selv for den. Vi stopper der foreløpig. Forstår du hva jeg mente når jeg sa at det er ord her som jeg egentlig ikke har lov til å høre? Her er det et brev som er skrevet til hustruen. Og jeg skal ikke gå inn der og lese hustruens brev, Irenes brev. Jeg skal lese det ordet og det brevet som Herren har sagt til meg. Det er mer enn nok for meg. Luther sa det sånn, når hver sitt gudsord lærer vil, da står det godt i huset til, og da tenkte han nettopp bare hustavlene. Jeg skal lese ordet til meg, og prøve å ta til meg det, og leve etter det i min hverdag. Og så får Irene ta til seg sitt ord, og det som Herren har sagt til henne. Men legg merke til det som står i vers 21 der. Underordne dere under hverandre i Kristi frykt. Her er det altså en allmenn, generell underordning. Hele menigheten skal underordne seg under Kristus som menighetens hode. Og det gir en underlig overskrift over det hele. Den skal ligge i bunn. Men så innenfor denne menigheten da, så er det sagt ord til de unge og de eldre, barn og foreldre, arbeidstaker og arbeidsgiver, og også hustrua og menn. Legg merke til det, og det som står, dere hustruer underordner dere under deres egne menn som under Herren. Det står ikke, enhver kvinne skal underordne seg under enhver mann. Men det står at en gifte kvinne skal underordne seg under sin mann. Som under Herren. Du som gift kvinne nå, tygg litt på det ordet. Underordne seg under min mann. Som under Herren. Hva kommer først? Underordninga under sin mann, eller Herren. Det er ut ifra forholdet ditt til Herren. Og det er ditt underordningsforhold til Herren som skal være utgangspunktet. Det skal ikke være et krav fra mann, for det her vet egentlig ikke din mann. Det står ikke i hans brev. Det er heller ikke din hang eller trang til underkastelse, hvis du har det. Men det er Kristusforholdet som skal være modellen og utgangspunktet. Din djupeste lojalitet og binding skal nettopp være til Kristus. I full frihet skal du få lov til å lese det ordet her. Og nettopp fordi
du i ditt hjerte vil være bundet til Herrens ord, og ha den der generelle underordningen under Herren i bunn. Nettopp derfor skal du inn i ditt forhold til din mann få ta med deg den kvaliteten, som under Herren. Ja, men det er ingen mann som er lik Kristus, sier du. Nei, det skal jeg si deg. Det er sant. Men det er heller ikke forutsetninga. Du som gift kvinne skal slippe primært og lette bestemme av din ektemanns kvaliteter. Men du skal bringe noe av kvaliteten i ditt gudsforhold og i ditt Kristusforhold inn i forholdet til din mann. Det forholdet er gitt deg som modell og forbilde, og som en inspirerende og frigjørende ledetråd i din tenking og i din handling og i ditt forhold til din mann. Og så var det mitt brev til Irene da. Hva sto det der? Slik skylder også... Nei, 25, ja. Dere menn, elsk deres hustruer like som også Kristus elsket menigheten. Her har jeg mitt brev, og jeg sier det igjen. Her er mer enn nok til meg. Jeg har ikke noe behov for å gå til Irene og si at du skal underordne deg. Her er min modell. Her skal jeg leve mitt liv. Og jeg skal elske Irene som Kristus elsket menigheten og ga seg selv for den. En tjenende, hengivende funksjon. Det her, sier Luther, det er et dyrebart stykke korsteologi som har sammenheng med ordet å ta sitt kors opp. Hvordan elsker Kristus menigheten? Nettopp ved å gi alt. Det er vetekornets vei i jord. Nettopp ved å gi avkall på meg selv, ved og i Jesu navn, så skal jeg få tjene Irene. Og så skal jeg finne min fulle verdighet nettopp der. Ut fra troskapen mot Kristus, ikke fordi hun har mast meg til det. Ikke fordi hun har manipulert meg inn i sitt system. Ikke fordi jeg er overbeskyttende og i realiteten nedvurderer hun med en sånn stakkars lille deg-holdning. Men som Kristus elsket menigheten. Hvordan er mitt forhold til Irene? Det er milevis unna her i alle fall. Men hustavla står der. Jeg aner at det er noe genialt her. Jeg aner at det her er livets vei for Irene og meg. Men jeg har hørt veldig lite forkynt om det i min oppvekst, i min ungdomstid. Og vi har manglet mye frimodighet til å gå til disse tekstene. Det ble tatt ut av det norske ekteskapsritualet allerede før krigen. Det passet liksom ikke inn i en ny tid. Og vi høstet de bittre fruktene.
når hver sitt gudsord lære vil, da står det godt i huset til. Underordne dere under deres egne menn, som under Herren. Elsk deres hustruer, like som, ser du, som, begge to har et forbilde. Like som også Kristus elsket menigheten og ga seg selv for den. Og nå går vi tilbake til 1. Mosebok 2, og så leser vi det siste kapitlet. Det siste verset i kapittel 2, og det er det siste verset før beretningen om syndefallet. Og der står det sånn i vers 25. De var nakne, både Adam og hans hustru, men skammet seg ikke. De var nakne, både Adam og hans hustru, men skammet seg ikke. Det er ingen tvil om at de var fysisk naken. Det var ikke noe behov for klær. Men jeg tror det også er en annen side ved dette ordet. To mennesker som har gått inn i ekteskapet. De står på en enda djupere måte enn bare det fysiske. Naken for hverandre. Og Irene kjenner meg mye bedre enn alle dere her. Og Irene kjenner meg bedre enn min egen mor. Her står jeg for dere. Jeg kan skjule mange ting inni her. Når du lever med et menneske som Gud ville vi skulle gjøre i ekteskapet, da er det ikke lett å skjule. Da lærer hun å kjenne meg slik som jeg er innom vesten og innom skjorta. Og da står jeg for Irene, naken, forsvarsløs, utlevert og sårbar. Og akkurat sånn står hun overfor meg også. Det er ingen som det er så lett å såre. Å såre på det djupeste plan som Irene. Jeg kjenner hennes svake punkt. Jeg vet henne svir mest. Jeg vet hvor hun er svak. Hun står foran meg forsvarsløs. De var nakne, både Adam og Eva. Ja, det må være sånn. Men Guds tanke og Guds mening, og slik det var før syndefallet, det var at du skulle stå der overfor hverandre, sårbar, men likevel trygg, tillitsfull, uten skam. Og så har alt blitt ødelagt etter syndefallet, på så mange plan og på så mange vis. Men Guds mening og Guds tanker, de er likevel ikke forandret. Og så vil det i alle forhold være ødelagt, helt eller delvis.
Men også i syndens verden ville Gud at to som var gift skulle stå slik og forbli slik stående overfor hverandre. Og så vet jeg har sagt ting i dag som ikke passer for alle, ut fra stand og stilling og alder. Men vi får lese ordet. Vi får prøve å forstå ordet. Og så får vi prøve å ta det til oss. Og hjelpe hverandre. Enten vi er her eller der. Skal vi be. Ja, kjære Jesus. Det er vanskelige ting. Men Jesus, jeg ber i alle fall om at det gir vårt hjerte. Ikke må være ei hard ånd mot det du sier til oss. Jeg ber om at vi må ha ei ånd som vil, og som lengter. Og som kan si, tal Herre, din tjener hører. Og så må du komme inn til den enkelte av oss nå. Og så må du stelle med oss og føre oss på din vei. La oss først og fremst, Jesus, leve i syndenes forlatelse. Med alt det vi eier og alt det vi har. La oss få være åpen og ærlig for deg, Jesus. Og lev i lyset. Uten falskhet. Uten dobbelthet. Og hykleri. Vi ber om det i ditt navn, Jesus. Amen.